Hei, og velkommen til Grensesprengeren. Jeg Håvard Juel Lysfjord, forfatter av Livets beste skole og lederen av grensesprengeren.org. Jeg har et brennende ønske om å hjelpe alle som har lyst til å gjøre noe nytt i livene sine, og som ønsker å realisere det livet de innerst inne har behov for å leve. Jeg har hatt mange tøffe utfordringer i livet mitt, og brukt mange år på å finne ut hvorfor hjernen min har tenkt så mange negative og unødvendige tanker. Å skylde på andre eller at barndommen var vanskelig, klarte jeg å slutte med for en stund siden, da jeg fant ut at det var mulig å kontrollere hjernen ved hjelp av enkle teknikker. Etter at jeg tok i bruk teknikkene, klarte jeg å få til nesten alt jeg ville, uavhengig av hvordan fortiden hadde vært eller hvordan andre prøvde å påvirke meg. Jeg var rett og slett ustoppelig. Visste du at vi tenker ca. 50 000 tanker hver dag? Over 90% av dem er akkurat de samme vi tenkte dagen før, og over halvparten er negative tanker om oss selv eller omgivelsene våre. Vi er hele tiden redde for å tenke nytt og gjøre noe vi vet er riktig, fordi selvbildet vårt protesterer. Det er viktigere for oss å forsvare uvanene våre enn å gjøre noe med dem. Av og til ser vi store muligheter til å forandre livene våre, men blir etter hvert innhentet av gamle tankemønstre som tar livet av de lovende og positive forandringene. Grensesprengeren kan lære deg å trene opp hjernen din til å være med på alt du ønsker å forandre. Er du klar over hvor stor kapasitet du har hvis du får hjernen med på laget ditt? Når jeg sier laget ditt, mener jeg ressurser som drives av din innerste kraft, der du er sjefen over dine tanker og ditt liv. I morgen er det over 90% sikkert at du har glemt alt jeg sier. Hvis du skal sette i gang, må du gjøre det nå. Ta kontroll over tankene som holder deg tilbake, og få mest mulig ut av livet ditt. Du får til alt hvis du ikke setter grenser for deg selv. De største belønningene finner du bak det du frykter mest. Spreng grensene dine. Ingen andre kan gjøre det for deg. Hjernen gjør alt den kan for å vedlikeholde gamle tankemønstre. Derfor må vi gjøre noen enkle grep, slik at den blir i stand til å tenke annerledes. Hvis du for eksempel har lyst til å leve sunnere og ha masse energi, kan grensesprengeren gi deg verktøy som gjør det lettere for deg å ta kontroll over tankesurret som hindrer deg. Du kan trene opp hjernen din til å fokusere på målene dine. Nå er det mulig å endre tankemønstret ditt. Nye kunnskaper om hjernen og effektiv norsk teknologi vil hjelpe deg på veien mot målene dine. Grensesprengeren tar deg med til grensen for hva som er mulig, og blir med deg hele veien over. Du kan klare det meste du ønsker å oppnå ved å forstå hvordan hjernen fungerer. Nå er det mulig, forutsatt at du ikke har en alvorlig hjerneskade eller ligger i koma. Jeg ønsker deg lykke til og håper du tar deg tid til å gjøre positive forandringer i livet ditt nå.